alla visste vad jag vill. Ja, det är ju inte alls någon hemlighet att den frihet och glädje jag har alla dagar, ja, den vill du ge till alla och en var. Jag sitter upp på ett berg och tittar ut över jorden, jag ser skogar, jag ser ringar, jag ser hav. Jag ser människor små och jag börjar att förstå. Vi behöver alla dig och särskilt jag. Jag sitter upp på ett berg och tittar ut över jorden, jag ser skogar, jag ser ringar, jag ser hav. Jag ser människor små och jag börjar att förstå. Vi behöver alla dig och särskilt jag. Vi behöver alla dig och särskilt jag. Ja, jeg snakker litt om bønn. Og da kom jeg litt inn på dette her med åpne dører. De er jo tjeneste forfulgte kristne. Og her er det Women to Women, styrker forfulgte kristne. Og her har jeg et blader med veldig mange kvinner da. Og nå ser jeg flere blader og aviser også som snakker om de forfulgte kristne. Vi må huske på dem. Og det kan skje her i Norge, men det kan jo være på en annen måte. Vi kan jo bli det at vi blir sløve rett og slett, at vi tenker det ikke så farlig. Vi trenger jo ikke be, vi trenger jo ikke å gjøre noe selv. Vi kan bare sitte sånn. Men det skaper jo ikke noen ting med bare å sitte i ro. Her står det, husker du på Mariam? I ett av nyhetsbrevene fra 2014 fortalte jeg om Mariam som dømt til flere års fengsel i Iran for frafall fra islam og konvertering til kristentro. Hun har arbeidet på et barnehjem, ledet en husmenighet og vært aktiv i evangelisering. Hun er fanget i Evin fengselet. Der lider hun av flere alvorlige sykdommer. Helsetilstanden er kritisk. Amnesty International holder henne fram som et eksempel på en fange som nektes medisinsk behandling. Flere kristne organisasjoner som arbeider blant forfulgte kristne, som åpner dører og Mohabbat, frykter for hennes liv. Det var flere appell- og bønnekampanjer for henne, uten at iranske myndigheter har gjort det enklere for henne. Nylig ble fengselsstraffen utvidet med 45 dager. Mariam sier i et intervju at forfølgelsen fra islamske myndigheter er forferdelig, men mest smertefull er det at den verdensvide kirke glemmer dem som er i fengsel på grunn av sin tro på Jesus. Da kjenner jeg det, det stikker godt i hjertet mitt. Jeg kjenner med det sårt inni meg, og jeg tenker på hvor godt vi har det i Norge, så tar vi ting som selvfølge. La oss begynne å bøye kne og begynne å tjene Herren. Og her be for Mariam. Be om Guds nærvær for Mariam under de vanskelige omstendighetene i Evin fengselet. Be også om at den hellige ånd må styrke og oppmuntre henne. Be om å helbrede seg for henne både fysisk og mentalt. Og da leser dette her med husk på den som er i fengsel som leste i stedet. Be om for alle de iranske kristne som sitter i fengsel. Og det er ikke bare iransk, Irak, der er Syria, det er veldig mange som har det vanskelig som kristne. Men de har en tro, de virkelig står på og kjemper for at andre skal få lov til å oppleve sammen med, og få oppleve Jesus i sine liv. Og tenker på den frimodigheten de har. La oss være frimodige. La oss være ivrig etter å tjene Herren med glede. Og det vitnesbyrdet som du har, det er like viktig som mitt vitnesbyrde. Og jeg tenkte skulle bare lese litt her om en pastor, Moa Bang Nem, lederen for ASEAN Outreach i Himalaya-regionen, var første gang i Norge i 1901. Han fortalte om vekkelsen i sitt hjemland, som ligger mellom Burma og foten av Himalaya. Og en amerikansk
baptistmissionær kom til land I 1872, og kirken vokste, og landet regnes som kristen. Det var helt vanlige kristne. Søndag gikk de I kirken, men ellers I uken levde de som alle andre. Og av og til så må vi tenke gjennom hvordan lever vi som kristne. I hjembyen til Bangnem, en by med 15 000 innbyggere, var det en person som fikk nød for byen og begynte derfor å be for dem. Så fikk han flere med seg, de begynte bønnekjeder, og de ba hele døgnet. Ingenting som skjedde. Men den 23. september 1976 braket vekkelsen løs. Under et søndagsmøte kom en full mann fram til podiet midt I møtet. Plutselig fikk han se et syn. Han så seg selv I fortapelsen. Gråtende falt han ned på kne og begynte å rope om frelse. Faren hans var I kirken og syntes hele opptrinnet var fryktelig pinlig. Da han kom fram for å få sønnen ut av kirken, fikk han se det samme synet, men nå så han seg selv I fortapelsen. Dermed falt også han på kne og begynte å rope om frelse. Da kirketjeneren kom for å få dem begge to bort, skjedde det samme med ham. Plutselig begynte en blind, pukkelrygget kvinne som hadde vanskeligheter med å gå og juble og danse, og var blitt momentant helbredet. «Jeg kan se, jeg kan stå, jeg kan gå», ropte hun. Noen begynte å tale I tunger og lovpris til Gud. Noe slikt hadde aldri skjedd I denne menigheten. Nå kom folk fra byen strømmen inn I kirken. De hadde sett at kirken var omgitt av flammer. Men da de kom inn var det ingen brann I kirken, men inn I kirkerommet kom det også I syndene og begynte å rope om frelse. Møtet fortsatte hele natten. Nye folk kom stadig til. Det var umulig å avslutte møtet. Det fortsatte uavbrutt I 6 måneder, natt og dag. Da var alle I landsbyen frelst. Og så var vekkelse rundt I hele landet. Hallo, dette vil jeg ha tak I. Jeg vil ha det. Sånn. Og så ber vi om for både radioen, og vi ber for landet vårt at det skal se en vekkelse. Men først blant oss kristne, la oss få nød. Og få en hunger etter mer av Guds ord. Og jo mer du ber og blir oppmuntret, du kjenner jo det glede, og du kjenner det rører ved deg, du rører litt med beina dine. Ja. Og så tenker du jo, av en stor bløtekakke og jeg vil gjerne få oppleve mer men da må jeg være villig jeg må være åpen for det som Herren har for meg og hva det det jeg vet ikke helt men jeg vet litt grann. Men så tenker jeg på det hvordan å leve som kristen, Ingvar? Jeg synes jo det spennende vi har jo vært på noen år vi var med da jeg ble jo frelst I årsskiftet 71-72 så vi har opplevd mye vi har opplevd også tøffe ting I livene våre vi har opplevd mange fantastiske ting og vi har også opplevd mange fantastiske møter og situasjoner hvor mennesker har funnet Jesus Kristus jeg tenker på leirer vi har hatt jeg tenker på vekkelsestider I vår egen menighet sant? En gang så var det I løpet av 7 uker var 127 som ble frelst sant? Vi hadde en kampanje her med Kurt Roland og Rolf Auke og du merket det helt fra møtet startet så var det en atmosfære som gjorde at folk kjente skal vi si på Guds nærvære og så du leste noe så var det også folk der som ble befridd fra ting som var en belastning I livet der så fikk oppleve herbrede så det var veldig mange som rett og slett ble kristne for de kjente at dette her noe her her det en atmosfære Gud til stede her og så I forkynnelsen og sangene så fikk man høre om på å si, Guds frelsesplan for hver enkelt så det å være en kristen det å oppleve også de godene og de positive tingene som det står om I Bibelen og vi lever jo I en særstilling vi som lever her I Skandinavia og I kristne
vi det var en særstilling for det vi hadde så godt, men vi er en negativ særstilling for det at befolkningen rundt oss som ikke er kristne, de er veldig negative til kristendommen, for de har opplevd så mye frihet og demokrati og sånn, at de mener de har ikke behov for Jesus Kristus. Men vi må være realistiske og si, tar du imot Jesus Kristus, blir du frelst, du får være med på himmelveien, det evige livet etter døden, for å si det sånn, og fornekter du hans eksistens, at han tok våre synder og sykdom på oss på Golgata kors, så går du mot fortapelsen, og da kommer du ikke til himmelen, men du kommer et annet sted, altså du får ikke være med på det. Så det er valg folk må ta hele veien. Ja, du må si ja til Jesus og si dette vil jeg, men du også lever sammen med han. Men så tenker jeg på dette her, folk har sikkert fått oppleve veldig mye, men hvordan går det an å gå ifra og fornekte det du har fått oppleve? Det tenker jeg litt på, for folk har jo fått oppleve veldig mye, men må ikke de ta og fortsette leve i det? Ja, det er jo noen som blir dratt ut på forskjellige måter, og vi må huske det at når vi tatt imot Jesus så er kristne og vi ønsker å leve, skal vi si, Kristusliv, altså Jesusliv, kristen livsstil og sånn, så vil, som det står i Bibelen, han er ute etter en mjøde sted å ødelegge, han vil prøve å knuse oss og ødelegge vår livssituasjon for at vi skal falle fra. Det er jo tragisk nå når vi leser i aviser det at både predikanter og andre som har vært kristne lenge, når de møter motstand, så detter de noen, sant? Og det er derfor vi har jo alltid forkynt på denne radioen at det er viktig å tilhøre et menighetsfellesskap, en husgruppe eller bedehusmiljø, sånn at man går og får høre forkynnelsen og blir bygget opp, sånn at man får en kristentro som er som vi leser om i Bibelen, at jeg bygger min tro som å bygge mitt hus på fjell. Når det kommer stormer, det, så står det en sånn lettvektig kristen som bare surfer på noen gode møter og stikker noe innom av og til og ber noe litt. Det er jo omtrent som en som bygger huset sitt på sandgrunn, og det begynner å blåse og regne og virkelig pøse ned, så blir grønn, den blir rislet vekk, så huset detter og faller. Dette kjenner vi fra vanlig bygningsteknikk i Norge også. Så vi må bygge opp vår tro og ikke ta lettvint på det, for det er Guds ord som teller, som gjør, som er vår grunnvoll. Gode opplevelser av møte, Guds velsignelse i møter og i det hverdagslige når vi lever ut livet som kristen, det er herlig, men vår tro er bygget på Guds ord. Sant? Ja, og det står i Romerne 10, men hva, 10:8, men hva sier den? Ordet er det nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord, det som vi forkynner. Og dersom du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud oppreiste ham fra de døde, da skal du bli frelst. Med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Og skriften sier, hver den som tror på ham skal ikke bli til skamme. For her er ikke forskjell på jøder og greker, alle har de samme Herre, som er rik nok for alle som påkaller ham. For hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Da må vi si ja til Jesus, og det er ofte det som er så vanskelig gjerne, sant? Å si du har fått kall, og du kjenner i hjertet ditt, har jeg opplevd, sant? Du kjenner det brenner inni deg, så bare kjenner det at det er noe, og du vet at dette her er det noe, sant? Og sier du ja til Jesus, og så ønsker du å leve sammen, men det er valg vi tar i livet, og er ting vanskelig, så som nå i kveld, kan du ringe inn, og du kan snakke med Bente, eller så kan du bare sende en sms, så skal vi være med og be for deg, men også at du skal være frimodig både på arbeidsplassen eller der du ferdes. Vi var i selskap i går, og vi snakket med flere stykker. Det var veldig interessant, for det var jo noen som hadde fått hørt det da, at Ingvar, han var prest. Det er jo tydeligvis det, og så liksom begynner å snakke litt om det, men vi fikk gode samtaler. Vi er jo folk, og det er greit, sant? Vi fikk gode samtaler med folk, og så kan man prate litt om det. Og sånn, for vi skal være der for hverandre, og løfte det. Det blir rundt, ja. Vi ber
kommer vi lägga ut av oss på det som är vanskeligt och ting som du tänker på och lurer på, så kan vi spørre Herren om det. Ja, nu ska vi få en plate till här och efter det så ska vi ha kvällskonkurrens och efter konkurrensen så har vi två telefonnummer en stund där du kan ringa in bönämna. Du är herre över hela vårt land.